Hei og velkommen til barnevernet. Hvorfor ønsker dere prate med meg? Skolen har sendt bekymringsmelding, ikke det at den inneholdt noe alvorlig, men vi ønsker å undersøke om det er noe alvorlig. Kan jeg få se det brevet, takk. Skal vi se, jeg tror ikke det er kommet her til avdelingen enda, men jeg har det skrevet ned på en post-it-lapp et eller annet sted, ønsker du lese den? Beklager, her har jeg ingenting å gjøre, du kan kontakte meg når du har fått dokumentene, kom jeg eller vi går hjem. Hva sier du, er du ikke samarbeidsvillig, da får vi skrive et hurtig vedtak og ta barna fra deg, du som tross alt har en ny kjæreste sammen med barna dine, skam deg. Hva? Er du totalt pang i hodet, eller? Tar barna fra meg for at dere ikke har papirer, og du som er uten hjerne da? Jeg tar kontakt med advokat. Det kan du bare gjøre, vi har kunnskapen for hvordan sånne som deg skal ta i sin uforskammede mor. Uforskammet, ja, det skulle bare mangle, dere er totalt uten kunnskap og foretar overgrep daglig, det er hva du driver med, din mugle. Nå er det nok, Heidi. Skriv et hastevedtak til fylkesmannen, barna til Stoltenberg må snarest hentes.